Hei, jeg heter Anne Klovning, og jeg jobber på Sølberget. Og i dag så er jeg på atelierbesøk igjen her på Tau Atelierhus. Og besøker jeg kunstnergruppa som heter Skaus. Og nå sitter vi hos Markus Bråten. Og Mari Kolbeinsson har òg atelier her nede. Og Håvard Sagen, han er ennå i New York og kommer til å delta litt derfra etter hvert. For dere har jo hatt et residensopphold et helt år i New York. Og jeg har jo venta veldig på at dere skal komme hjem igjen nå, så jeg kan få prate med dere. Og det er utrolig spennende det dere holder på med, så det har jeg veldig lyst å høre om. Men helt i starten nå så skal vi snakke litt om pilotprosjektet som dere hadde her nede på Tau Scene og på RKS, eller Rogaland Kunstsenter. For det var sånn det starta, var det ikke det? Ja, pilotprosjektet. Ja. Kan jo fortelle litt om hvordan det fungerte. Da hadde vi en struktur som vi hadde bygd utenfor Tau Scene. Her nede på en ventetomt, som da nå skal bli parkområde. Og så hadde vi òg en struktur inne på Rogaland Kunstsenter. Og de var identiske, da. Og de tok liksom formen etter Rogaland Kunstsenter sitt gallerirom. Så det er på en måte en liten sånn U-form som da var her ute òg. Det var liksom det maksimale volumet vi kunne okkupere inne i Rogaland Kunstsenter. Ja. Det ble liksom utgangspunktet til det formen. Så hvordan vi kunne ta mest mulig plass der inne. Og så forholde oss til sånn regelverk at du måtte ha en meter rundt for at det skulle gå rømningsvei og sånn som det. Ja. Så kopierte vi den og satte den ute på ventetomten. Mm. Så inviterte vi jo 8 kunstnere. Kunstnergrupper. 10? 8? Nå er det noen år siden. De siste to deltakende kunstnergruppene, der var det to kunstnere på Rogaland Kunstsenter som jobbet. Mm. Samtidig som det var en stor gruppe med byverksted, altså stor gruppe med aktivister og folk som var opptatt av byplanlegging og hvem som spørsmålet deres er liksom hvem som eier byen. Ja. Vi inviterte altså ulike kunstnere og kunstnergrupper til å ta over de her strukturene, da. Og jobba der i perioder på 3 uker hver, i sånn det vi kalte faser. Og ha liksom parallelle utstillinger på slutten, så det var alltid en kunstner eller en kunstnergruppe som jobbet parallelt, hadde en utstilling. Og så ble bedt om egentlig bare å komme uforberedt med sine kunstnerskap og reagere på strukturene og på de omgivelsene og de arbeidene som var latt igjen. Fordi vi ba dem òg om å la alt de hadde gjort, være igjen i rommet til neste kunstner, så det kunne òg bli utgangspunkt til den neste kunstneren sitt prosjekt, hvis de ville. Og så forsto jeg det sånn at det er litt sånn at den ene kunstneren tar over etter den andre, ikke sant? Ja. Så akkurat som en sånn, hvis vi kommer inn på navnet Skaus, for eksempel, som refererer litt til lapskaus, har jeg skjønt, litt sånn, hvordan det lages da. Ja. Eller opprinnelig laget, så er det ikke noe et eller annet sånt? Ja, i dag kaller man det for lapskaus eller noe sånt. Det heter bare skaus. Og det var en rett som ble tatt med til andre land via skip. Så det er ganske internasjonalt ord, da. Men på en måte sånn som så den liksom urlapskausen, så var det jo i en stor gryte som sto i senteret av et hjem, eller i midten av et hjem. Mm. Og så fylte du liksom var litt mer Den var liksom litt mer som en surdeig i forhold til lapskaus. Nå er det jo sånn at man koker det opp, og så spiser det ferdig. Mens den sto liksom der og alltid putra. Mm. Så tok du liksom så klart forsynte deg, og da fylte på med noen nye grønnsaker og fortsatte å koke den i den kraften som var. Så det som er i forhold til skaus òg, så er det på noe både det at det er et liksom emne som hele veien er i endring og hele veien er aktivt, men òg at seilere, som Markus sa, tok med seg denne retten kanskje
og skapte den på ny andre steder. Mm. Og da kommer du til en ny sesong, nye omgivelser, nye ingredienser. Ja. Da er det kanskje ikke poteten som er lenger som i Norge. Ja. Og derfor, og det skapte på en måte en ny rett, eller en versjon av retten. Ja. Så, det, så det er jo fint, et fint bilde på den kunsten dere har tatt med dere rundt da, ja. Ja. Altså dere kan skape en sånn en grunnkultur her på en måte, ja. Ikke sant? Og sånn vokse og blande seg litt mer med rundt omkring. Ser jo på det som en nomadisk eller... Ja, det er veldig viktig at det er nomadisk, at det kan på en måte treffe nye steder, og på en måte treffe nye... Sted og omgivelsene og nye mennesker som deltar og elementer som deltar. Og. Ja, at det kan være på en måte akkumulerende i hvert fall i det da. Skau så føles i hvert fall ut for meg som at det redefineres for hvert sted det kommer. Yeah. Så det, men det, det tar med seg alltid det som er grunnen i det. Så, ja. Så for eksempel i den piloten så var det jo så det ble en sånn en akkumulerende kropp da, eller to kropper som på en måte endret seg og som gikk i forskjellige retninger og ut fra hvordan på en måte utenfor her så var det jo mye kaldt vær, det var mye regn og ja. Det påvirker jo strukturen over tid, for dette sto i 6 måneder til sammen, så til slutt så på en måte begynte strukturen å på en måte falle ifra hverandre. Og det var jo mye med vilje da, vi valgte å ha et flatt tak sånn at det samlet seg litt regn og sånn. Det kom liksom inn og ble en del av hvordan kunstnerne måtte forholde seg til rommet, forholde seg til verkene og så utvikle dette over tid, mens inne på Rogaland kunstsenter så var det jo tørt og på en måte inn i den institusjonelle varmen da, på en måte, liksom, den her kunstinstitusjonen. Så vi var jo egentlig veldig interessert i å sammenligne, eller at vi bruker på en måte stedene vi er plassert i konstruksjonene på, til på en måte sette lys på forskjellen også da, mellom de, type, de to typer steder. Ja. Så det var super interessant prosess å følge med på for oss, og vi tenkte mye på dette her med roller og hva roller vi har som kunstnere som på en måte plutselig ikke lager, ikke de som lager utstillingene lenger, men på en måte fasiliterer for det og inviterer folk inn og jobber i de grensene mellom arkitektur og som kurator, som snekker og som sånn kjøreperson som går og henter. Vi ville jo hjelpe de kunstnerne som var da, som er liksom de som springer til butikken og kjøper teip, for kunstneren trenger det og liksom... Assistenter, liksom. Samtidig som vi holder en slags sånn der avstand mellom på en måte hva som skjer, at vi ikke blander så for mye inn i det, sånn at vi mister litt kontroll og gir på en måte tildeler kontrollen når kunstnerne, sånn at de, disse tingene kan skje litt mer naturlig, men så på en måte, så var det mange ting vi observerte i det, og om det faktisk fungerte sånn som vi hadde tenkt at det skulle fungere. Så, gjorde det det? Vi synes jo bare det at vi gjennomførte noe såpass, for oss var det jo et stort prosjekt som vi så at det var utrolig kult at vi fikk gjennomført, og hvor på en måte mye du kan få gjort når du jobber i et samarbeid, og hvor sterke på en måte du blir. Ja. Så var det... De siste som kom inn på RKS, de tok jo ned veggene og lot på en måte rammeverket stå igjen, og så koblet rammeverket med sånne stropper til veggene inn i altså gallerirommet. Ja. Så de på en måte festet det tilbake igjen til... Og så var det bare rammeverket som stod igjen liksom, fra det rommet, på en måte dere hadde bygd i rommet da. Og du synes de ville liksom vise den, på en måte, hva skal jeg si, eller ikke avkle, men vise, tydeliggjøre det at det, selv om vi på en måte hadde et verk, arbeidet kunne på en måte bli sett på som litt sånn institusjonell kritikk, så ville de på en måte ta vekk veggene som du ser sånn, men vi er jo avhengig av det større rammeverket som er rundt oss og som vi jobber i. For uten at vi hadde fått RKS eller fått muligheten til å gjøre det prosjektet der, så hadde vi jo ikke fått det tau eller alt hang som sammen. Så det var sånn interessant. Ja, og tanken var liksom at vi
Altså, vi brukte dette ordet «okkupere», på en måte som var mer sånn at ta plass, da, på en måte. Ikke nødvendigvis overta plass, men ta plass. Så, så ja, det kan jo tolkes litt sånn ulikt, da, men... Hei, mitt navn er Håvard Sagen. Jeg startet Skau sammen med Mario Markus i 2019. Jeg er for tio i Brooklyn i New York, der Skaus nettopp hadde et residency på International Studio and Curatorial Program. Det var et år. Utgangspunktet for måten vi tenker oss selv i rommet er i landskap og omgivelsene. Så det synes jeg er en veldig fin ting, ja, som jeg håper vi tar med oss i de neste prosjektene. Der vi lar naturen og bli en veldig tydelig aktør, spesielt nå i de tidene som er nå, der vi har store utfordringer med klima, politiske utfordringer og krig. Så det at vi på en måte utforsker vår evne til å inkludere gjennom konstruksjon, eller gjennom arkitektur, det synes jeg er veldig viktig. Så det blir på en måte ikke de fysiske skjelettet eller strukturen som er den viktige, men hva den inviterer til, sånn som i Oslo, så ble det da tre, altså en levende organisme som ble protagonisten. Hva er det som er viktig for oss? Og hva finnes allerede der? Så det er på en måte vår empatiske rekkevidde. Hvordan kan den undersøkes og forsterkes gjennom arkitektur? Det er jo liksom dette her med dette om prosessen virker jo som er veldig viktig. Ja. Men dere snakker jo om det der å komme frem til noe. Er resultatet like viktig som når prosessen, eller er det litt sånn, vil dere komme frem til noe, eller er det noe blir bare prosess, eller er det så dere finner ut om noe der? Ja, altså, vi vil jo komme frem til noe, men vi har en lang, vi har jo veldig lange prosesser. Spesielt med piloten så vil jeg jo si at det var kun prosessen som var viktig. Faktisk. Det var liksom, og det føltes jo på en måte som det var, som jeg opplevde det, var jo at det på en måte ikke ble ferdig når vi tok det ned heller. Nei. Det er jo på en måte, materialen er der jo liksom, alt det var der ennå, og det var aldri sånn satt. Det var på en måte vel at vi skulle hatt en avtale med RKS som gjorde at vi tok det ned. Mm. På en måte, vi kunne jo holdt på i evighet. Vi kunne holdt på superlenge. Det har ikke vært noe problem. Og det materialet vi hadde derifra, det tok vi med og bygde prosjektet vi gjorde i Oslo nå på arkitekturtrinnene. Mm. Så vi tok jo med oss det materialet til å bygge opp det, som det fikk et annet liv. Så, For det har dere gjort nå i høst, etter dere har vært, eller kommet hjemme fra New York. Mm. Oslo arkitekttrinale, og et trehus eller noe sånt, var det? Ja, stemmer det? Ja, altså det fant sted utenfor for gamle Munch-museet, dette. Ja. Og arkitekturtrinalen ble arrangert inne i gamle Munch, så etter at det har blitt stående tomt, og når det har blitt flyttet, så har de på en måte reaktivert det med denne her arkitekturtrinalen. Vårt bidrag var da å bygge en struktur rundt det gamle linnetreet som ble plantet når det gamle Munch-museet først ble bygd. Ja, så det er en viktig del med inngangen da, som har vært liksom, det første du ser når du går i hovedinngangen er dette svære, flotte treet som du nesten må gå forbi for å komme inn. Mm. Så har han liksom sterke tilstedeværelse, og jeg føler det har en betydning for de som har gått forbi der hver dag, eller ikke har en tilhørighet til det stedet. Mm. Så vi var vel den eneste, altså det var interessant, trinalen handler om nabolag. Mm. Og vi synes, når vi jobbet med piloten, så synes vi det var spesielt interessant på slutten når Byverksted her i Stavanger tok over og skapte såpass mye engasjement for nabolaget, og tok med seg veldig mye spørsmål rundt det der, hvordan skaper man en plass, en by, hva gjør man for
Hvem er det som eier byen, liksom? Ja. Så vi synes jo det her var kjempespennende å gå videre med, da. Mm. Så vi lagde jo det, vi valgte, var vel den eneste som var, jobbet utenfor lokalene. Mm. Så for meg hadde lyst til å være, altså gjøre noe som kunne være tilgjengelig for folk som bodde i området. Mm. Resten også så klart var tilgjengelig, men du er på en måte, du slipper det steg om å gå inn hvis du bare er forbi personene. Så var, det blir jo ofte de som er akkurat litt mer interesserte som tar steg og går inn på en utstilling. Ja. Så jeg kan begynne med trehusprosjektet vi lagde for Oslo Arkitekturtriennale sammen med arkitektene Eladio Ram, Yngvild Færøy, kunstner, og kurator Pippa Mott. Det som vi gjorde der, som var viktig for oss, var på en måte å bruke stedet som utgangspunkt. Det vi fant var et linnetre som har stått der siden det gamle Munch-museet ble bygd. Det gamle Munch-museet var lokalet der Triennalen ble avholdt. Og da, gjennom altså, flere forsøk med måter vi kunne komme i kontakt med og sendte dem opp med linnetre, der vi ville ta et element, ganske sånn et vanlig element fra tomter som normalt sett ikke vil bli via veldig mye oppmerksomhet, men å forhøye dette. Så det vi gjorde, som du ser på bildene her, er at vi brukte materialer som var fra pilotsesongen i Stavanger, og bygde en struktur rundt dette treet. Men inni strukturen så blir du ledet opp en plattform som tar deg opp i trekronen. Så da var tanken å på en måte lukke ute de andre omgivelsene, men å gjøre rommet rundt treet ble det som er arbeidet. Så at du kunne være der inne og på en måte enten sitte eller stå opp mot veggen og bare på en måte være i det rommet. Og så var det så, og det ble designet av noen arkitekter som vi tatt. Samarbeid med noen arkitekter. Ja, vi snakket veldig mye om hvordan det skulle se ut og sånn. Ja, vi hadde mange runder, og det var et supert samarbeid. Det var veldig kjekt å jobbe med de. Så det ble bygd for tre også, sånn at det ble, da denne rampen, går du da gjennom flere nivåer, sånn at du kunne komme deg nesten opp i tre kroner. Eller det var en rampe, men du kunne liksom gå helt opp, og da er du ganske høyt oppe, da, nesten 2 meter over bakken, så du kan liksom ta på de første greinene. Så kan du gå inn. Det er litt spennende da, altså. Det blir litt sånn ekstra rom på en måte, du får treet liksom så langt. Så tre, altså bare de nederste greinene fungerte på en måte som taket da, over dette, så det brei seg ut over oss, over kantene på den konstruksjonen som er bygd inn. Egentlig et veldig sånn enkelt grep om å se omgivelsene på en annen måte, eller tenke mer over. Det ble veldig sånn tenkerom, sånn føltes det som litt sånn, nesten litt hellig. Ja. Det ble med at det skulle føles så sterkt å være der inne. Ja. Og liksom bare sånn, spesielt hvis du var der alene, eller bare sånn et par, at du så liksom, kommer så nær på noe du ser hele veien, trær. Ja, sant. Fra en annen vinkel, og liksom, det var veldig spesielt. Så var det hadde vi en T-trapp ved siden av der, som gjorde at du kunne fortsette inn i triennalen da. Mm. Så det var ideen var at du måtte gå gjennom for å komme inn. Mm. Ja. Og så hadde vi da QR-kode som du kunne skanne. Det var det vi kom frem til med den tiden vi hadde. Og det fungerte egentlig ganske bra. Ja, da har jeg invitert med en lydkunstner som, når man skanner den QR-koden, så kunne man høre på et verk som var field recordings med litt sånn ambient sound, eller sånn romlyd fra et område som var rett bortenfor Gamle Munch-museet, som er en sånn slotteng midt inne i byen da. Okay. Så da hadde de sånn slottekurs der.
Og hun deltog på det slottekurset, Ingvild Færøy, da, som vi inviterte. Og fantastisk lyd å sitte og høre på når man sitter inne i den her strukturen. Så var det jo også et intervju med, ja, altså, et lengre intervju med botaniker. Botaniker som var sånn super, super fint. Hun liksom sånn, fordi det er jo rett med Naturhistorisk museum og Botanisk hage, et gamle Munch-museum på Tøyen. Og hun liksom, det ble på en måte portrett av hennes, henne, går rundt og snakker om natur, og det å være menneske i dag, hvordan man forholder, i en by, og hvordan man forholder seg til byen. Så det slottekurset, det er jo ikke liksom finurlig, finurlig ting, men det er liksom akkurat som et, folk har kanskje et ønske om å komme litt nærmere det naturlige, eller spesielt når du er litt sånn fjernet fra det, hvis du bor i leiligheter, eller liksom i en stor by. Så det var veldig fint. Ja, veldig fint. Fint sammen med den, det trehuset da. Ja. Så hadde vi også et sånt verksted for barn på Klimahuset i Botanisk hage. Hvor vi lagde uroer. Oh, ja. Så tok vi alle de uroene til ungene og hang de opp i treet. Oh, ja, det var veldig fint, fordi det var så fint når vi tok ned strukturen, og vi var den siste uke og demonterte den, og da hang liksom alle igjen. Og du hadde kommet, siden bladene hadde duttet, så du liksom alle de mye tydeligere, og lyden var der ennå. Og, ja. Så lyden, altså, lyden inni strukturen også endrer seg jo også etter som bladene faller over høsten. Og, når vi bygde, så hadde de allerede begynt å falle, men det var liksom underveis hele sånn perioden, den en månedsperioden det sto. Så på slutten så var det helt, da var det ingen blader igjen, og da var det bare de uroene som man kan se på avstand og høre også. Så det var så kjekt å se at det fungerte. Så var det liksom tanken også at, og nå hadde jeg ikke, jeg husker ikke helt hvor mange vi hang opp når vi gjorde det, liksom hadde verkstedet, men det var ganske mange. Tanken var at det, siden vi lagde det planet, så tok folk opp i kransen, så kunne unger også på en måte henge på sin egen. Ja. At de skulle klare at de å komme opp i det rett høyde. Da. Ja. Så. Det er en veldig fin kombinasjon, da, både med det her med rom, altså struktur, og det der å invitere folk inn, og som da, det forholdet de, får, de har liksom til naturen og bruk. Og, elementer og lyd og forskjellig, liksom. Så det er en veldig sånn fin kombinasjon med det. Prosjektet. Ja. Jeg synes det var et veldig fint prosjekt. Ja. Det, liksom, det var jo på en måte også litt mer sånn, jeg tenkte på det når du sa det med at det blir ferdig. Så det var jo litt mer sånn en tydelig form som gjorde sin ting på en måte. Altså prosjektene ble jo på en måte ferdig for seg selv, men materialene går videre, og tankene går videre. Altså, sånn er det jo selvfølgelig i mange kunstnerskap, men, men vi jobber med det som en ganske bevisst element. Og prosessen er viktig. Prosessen er veldig, veldig viktig. Ja. Og det går sikkert, altså da får vi gjøre det. For meg så virker det som at det kommer frem da, til ting, og oppdager ting underveis i prosessen. Ja. Også, ja. Og så tar det bare flere andre retninger, liksom, og sånn, sånn at dere blir hjemme ferdig flere ganger, sant? Og dere kommer frem til noe flere ganger, og så blir det litt mer spor igjen, liksom, etter veldig. Ja, sant. Ja. At det reiser til et annet sted. Ja, ja. For det er det igjen, bygges opp igjen, resirkuleres. Det er det igjen med det der med både den skausgryteretten og det med at stedet er så viktig, og omgivelsene og de folkene man møter. Fordi det har jo, og det liksom former prosjektet veldig. Og så er det jo også sånn, så fra piloten så er vi kanskje mer interessert i en slags sånn der, hva det heter, soft aktivism, eller sånn myk aktivisme. Der man på en måte inviterer, fordi det er jo veldig viktig for at vi tar sånne grep som gjør at vi mister litt kontrollen for over hvordan det kommer til å bli, eller, og da mener jeg sånn virkelig mister kontrollen, vi overlater den kontrollen til noen andre. Så, og i det så kan det jo skje ting som på en måte overrasker og påvirker miljøet, eller man gir folk muligheten til å, kunstnerne får muligheten til å liksom uttrykke sine følelser om hva som er
behov for, eller her, og hva, ja. Kunstnere, og for meg så virker det som dere inviterer og gjerne andre folk som bor på stedet. Ja. I Oslo var det barn, liksom, sånn, ja. Som rundt der, og som, sånn, som gir forskjellige vinkler, liksom, ja. Til, ja. Til, til verket, da. Ja. Ja. Mm. På engelsk kaller man det for actors, men jeg vet ikke om det finnes noe bra ord for det. Aktører. Bidragsytere. Ja, bidragsytere. Ja. Vi synes det, vi synes det at det var veldig kjekt, og er noe vi har lyst til å jobbe vel så mye med andre folk med, det er ikke nødvendigvis bare kunstnere når vi tar folk inn. Gå innom det tredje prosjektet, som vi arbeider prøver å få til på Snug Harbor på Staten Island, så er Snug Harbor det er et, et sted som ble bygd på 1800-tallet som et hjem for skadet eller pensjonerte sjøfolk. Og dette var unikt på denne tiden. Det ble bygd fordi at en arving av en shippingformue, han hadde ingen barn, men han donerte hele formuen sin til å få disse hjemme og bygd. Så det du ser jo, det der er noe monumental klassisk arkitektur. De hadde botanisk hage, de hadde sykehus, og egentlig det eneste du trengte for å få en plass da, var å ha seilt under amerikansk flagg i 7 år. Så det var et veldig unikt prosjekt. Vi kom vel egentlig frem til at vi nådde bare vel å begynne med søknader og disse byråkratiske delene. Men før det da, så var vi veldig mye ute og så på forskjellige steder vi kunne bygge. Ja. Vi endte opp med Snug Harbor på Staten Island, som er da en ferietur fra Manhattan på sånn 20 minutter. Mm. Og Staten Island er på en måte en sånn egen del av byen da, som er ganske sånn for seg selv, og det er vel den eneste delen av New York som er republikansk over et, hva det heter, flertall. Og det har litt sånn der stigma rundt seg da, der Staten Island. Det er veldig mange New Yorkere som har sagt at de aldri har vært der, for eksempel. Når man har sagt at vi skal ha et prosjekt på Staten Island, liksom, så er det. Så har de sagt, jeg har aldri vært der, jeg har bodd der i 20 år, jeg har aldri vært på Staten Island. Men det er en stor del av New York, og det er veldig mange folk som bor der. Så ja, det kommer til å bli utrolig interessant sånn, i forhold til vi hadde jo innbyggerengasjering. Eller, ja. Og det som Skaus har lyst til å gjøre der, det er å bygge en struktur som har formen av et tradisjonelt hjem. Altså, vi ble interessert i hvordan landskapene og de stedene som har vært på tidligere, eller som har bodd i, hvordan de former måten vi møter et nytt sted på. Så det vil være utgangspunktet. Vi vil lafte en trekonstruksjon i funnet trematerialet, lokal funnet trematerialet fra grunnen der, og New York. Og så skal dette da bli den fysiske strukturen som inviterer kunstnere og andre aktører til å bebo. Så det vi prøver å gjøre der er å gi et rom til stemmer som kanskje ikke har det. Og vi vil bygge det på tomt og der den gamle Governor's Mansion sto, så vi håper jo at vi kanskje muligens kan finne et fundament der, hvis vi får lov til å grave det opp, eller så setter vi den lafta strukturen på grunnen der, og lar det bli bebodd, så at innholdet da formes over tid. Da vil jeg gjerne sende ordet videre til Stavanger igjen, og takk Anne som inviterte til denne praten. Mm. Og vi har liksom tenkt jo så mye på det når vi var der, hva er et hjem, og liksom hvor hva det er for oss, og hva liksom som kommer her, og hvordan et hjem blir formet. Ja. Og så skal vi liksom bygge et sånt type sånn norsk lafta, veldig sånn gamle Stavanger, og vi har vært mye rundt i og sett på husene, hva størrelse, og hvordan dørene er små, liksom. Ja. Kan du legge til det at mange av de husene i gamle Stavanger kom fra andre steder, og ble fraktet til Stavanger rundt for arbeids... Fra Ryfylke, og folk tog de ned.
fra grunnmuren sin og bygde opp en ny grunnmur som du ble liksom tilpasset. I Gamle Stavanger, ja. Ja, og her den i, ikke Pedersgade, men ovenfor, rundt RKS. Hva heter det? Blåsenborg? Øvre Blåsenborg? Så er jo på en måte ideen vår ennå at vi har bygd opp i sånn, med sånn lafteteknikk der, og at vi har en periode hvor vi har lokale og kunstnere som jobber og tar over det hjemme. Initiativer, ja. Men at vi, med hele målet var også å ta det liksom ned igjen og sette det opp på en sånn en slags flåte. Som vi tenkte egentlig bygge selv, men i New York nå mer realistisk, så kan det være det ble på en sånn en barge, det heter barge, ja. Hva heter det på norsk? Ikke leilekt. Violekter heter det. Så at vi liksom da seilte ned over Hudson River, og så har vi stoppet på steder hvor kunstnere har sine prosjekter og sånn. Så det er veldig sånn passende med det stedet vi skal bygge det på, som var for seilere. Koblet direkte til seilerhistorien, men også koblet direkte til Norge på en måte. Da, med både byggemetoden og ja. Det at liksom settlers kom fra Norge og tok nybygger. Tog med seg lafteteknikken herifra og liksom la seg, bosatte seg steder der det var nærmest norsk kultur og der det var nærmest skog, sånn at de kunne jobbe på den måten, eller bygge på den måten. Så har vi jo også i denne prosessen hatt så mange samtaler med ulike folk som har jobbet med prosjekter langs elven, hvordan elven er et eget offentlig rom, all denne vannhavnekultur. Og nye restriksjoner der da, i forhold til sånn, hva som er lov å gjøre i en by, og hva som elven, ikke lov, hvor det er liksom, elven er jo på en måte i Hudson River, er jo liksom et offentlig rom, men som egentlig ikke er tilgjengelig for noen, for det er jo masse reguleringer om, om du kan gå ut i båt der, eller folk går jo som regel bare over, eller tar en undergrunn, eller tar tog, og ikke egentlig. Ja, det er veldig sånn mye interessante... Interessant med hva som er offentlig rom og hva som ikke er. Ja, at det er jo en farts, hva det kalles for, en fartsvei. Men det er, så det blir jo på en måte et sted man transporterer seg selv og ting. Og, så på samme måte som en vanlig vei. Eller, det er litt sånn interessant å bruke det som ja, en form for å skifte, eller som et verktøy for å skifte perspektiv for det her bygget, som da vil gå fra sted til sted, og liksom, ja, omgivelsene vil endres, og over tid også, sånn som skjedde her nede på, som vi var veldig fornøyde med, at det ble påvirket over tid av elementene, og vil gjerne gjøre det igjen, der man kan se liksom, at saltvannet vil påvirke den måten, og sånn som det er. I ettertid så har vi syntes det var kanskje noe av det viktigste, viktigste med det pilotprosjektet var vel hvor mye kjekkere det er å jobbe ute. Ja, det er fant med det. Da har vi virkelig kontakt med omgivelsene. Så, ja. Ja, det er faktisk veldig viktig det med når man er da, når vi har på oss den hatten som snekker, og i hvert fall for min del, så er det noe helt annet å jobbe utendørs enn å jobbe inne i et galler. Men også de delene, liksom vær og vind og elementene, blir liksom, er med å forme prosjektet da, hva som kan skje. Ja. Jeg vil bare si tusen takk for at det er en kjempefin samtale, og utrolig fint å høre hvordan dere har hatt det. Det var sykt kjekt at vi endelig fikk møttes. Ja. Så var det jo egentlig koseligere å gjøre det i person enn å gjøre det sånn på Zoom, sånn som vi snakket om en periode. Absolutt. Det var bedre enn forslag. Ja. Det var veldig kjekt. Absolutt.